Se for deg at du har lyst til å utforske nye muligheter. Ikke nødvendigvis fordi du tenker at du skal bytte jobb akkurat nå, men kanskje fordi du er nysgjerrig på hva er det som finnes der ute av muligheter for meg. Så du setter deg ned, du begynner å lete, og du ser gjennom noen stillingsannonser, men det er egentlig ingenting som frister så veldig mye. Du blir ikke noe særlig inspirert. Og det lille som kanskje virker spennende, der begynner du fort å tenke at ja, men de her er jo ikke kvalifisert til uansett. Så du mister litt motivasjonen, du mister inspirasjonen og troen og håpet på at det her kommer til å ordne seg. Så du legger det bort, og plutselig så går det noen uker, måneder, et halvt år og et helt år. Uten at noe kanskje har endret seg. Og du, det er her mange havner. Og det handler egentlig ikke om at vi mangler muligheter, selv om det kan føles sånn når en er i den situasjonen. Men det ofte handler om, er kanskje mer at vi leter etter muligheter på en måte som gjør at vi aldri oppdager de. Og jeg har fått flere spørsmål fra dere som lytter om hvordan kan jeg finne flere muligheter i arbeidsmarkedet, som ikke bare da er de stillingene som er utlyst, men det som finnes litt mer i det såkalte skjulte arbeidsmarkedet. Så i denne episoden her så skal du få 3 måter å oppdage flere jobbmuligheter på. Og den første, det handler om et lite sånn perspektivskifte. For det handler om å snu blikket fra å se der ute, hvilke jobber, hvilke muligheter er det som finnes, til å vende det blikket innover og bli mer tydelig på hva er det du kan bidra med. Fordi vi har en tendens til å starte litt i feil ende. Vi tenker ofte, ok, hvilke jobber er det som kan passe meg, eller ja, hva er det jeg egentlig har lyst til? Og særlig det, hva er det jeg har lyst til, det kan fort bli litt sånn stort spørsmål, og det kan bli veldig vanskelig spørsmålet å svare på, og så mister vi litt piffen, rett og slett. Så kanskje et bedre spørsmål å starte med er, hva kan jeg bidra med? Eller hva har jeg lyst til å bidra med? Og du, hvis du er usikker på hva du kan bidra med, så blir det også veldig vanskelig å se hvilke muligheter som passer deg. Sagt på en litt annen måte, når du vet og du er trygg på hva du kan bidra med der ute i arbeidslivet, så blir det også veldig mye enklere å se de mulighetene som faktisk finnes. Og et grunnleggende problem her, det er at vi er så vant til å definere oss ut ifra stillingstitler. Jeg er lærer, jeg er kokk, jeg jobber i butikk. Eller kanskje vi definerer oss ut ifra en utdanning, en utdanningstitel. Sosiolog, historiker, sosialantropolog, hva det måtte være. Eller kanskje ut ifra en bransje. Men du, det sier jo egentlig veldig lite om alt det du kan. Den overførbare kompetansen som du sitter på. For sjansen er veldig stor for at du kan mye mer enn det du tror, og det du tenker om deg selv. Og en grunn til det er at vi tar erfaringene våre for gitt. Vi tar den kompetansen vi sitter på for gitt. Vi undervurderer så ofte alt det vi gjør i det daglige, rett og slett bare fordi vi har blitt vant til det. Du går jo på jobb hver dag og gjør de samme oppgavene, men bare tenk på den forskjellen fra da du startet til hvor du er i dag. Når det kommer inn noen nye og skal gjøre jobben din, så tar det jo gjerne litt tid før de lærer å gjøre den jobben, og ikke minst blir like effektiv som det du kanskje er i dag. Så du, vi slutter å tenke på det vi gjør bra hver eneste dag, som en kompetanse som andre faktisk kan synes er veldig verdifull, og som de kan trenge. Så det som er naturlig for deg, og normalt for deg, vanlig for deg, det kan være veldig verdifullt for en arbeidsgiver der ute. Så for å hjelpe deg litt i gang til å tenke rundt hvordan du kan bidra hos mange arbeidsgivere der ute, så tenk litt rundt hvilke problemer eller utfordringer er det jeg liker å løse i arbeidshverdagen. Både i jobben du kanskje har nå, men også tidligere jobber. Og hva
er det jeg har fått tilbakemeldinger på at jeg er god på? Og forhåpentligvis så har du fått litt tilbakemeldinger enten fra kollegaer eller en leder på noen ting du er god på. Og det tredje er, hva kommer andre til meg for å få hjelp med? Alle de tingene her er med og peker mot ferdighetene dine, hva du er god på. Det peker mot egenskapene dine, altså hvem du er, og det peker også mot kunnskapene dine. Hele poenget her er å slutte å tenke i stillingstitler, og heller begynne å tenke mer mot hva er det du kan bidra med. Det flytter også fokuset på alt det som skjer der ute, og så flytter det inn i deg. Ting, for å si det på en annen måte, fra alt der ute som du kanskje ikke har kontroll på, til det du faktisk har kontroll over, som er inni deg. Og da blir det også mye enklere å oppdage flere steder der kompetansen og erfaringene dine kan komme til nytte. Og hvis du synes det her er litt sånn tricky, det er litt vanskelig, så kan du se på nesten en hvilken som helst stillingsannonse og se under personlige egenskaper, og la oss si de ser etter noen som er fleksibel, kreativ eller ansvarsbevisst, så bare tenk litt rundt, ok, men i hvilke situasjoner har jeg vært kreativ? I hvilke situasjoner har jeg vært fleksibel? Hva var det jeg gjorde da? Hva gjør jeg når jeg er ansvarsbevisst? Og så kan du gjøre det samme med arbeidsoppgavene. Hva er det du har gjort tidligere, som enten er det samme, eller som ligner på det de spør etter? Da blir det mye lettere å se sammenhengen mellom det du allerede kan, og det du sitter på, og det arbeidsgiveren spør etter, og det de trenger. Og hvis du har lyst til å bli enda tryggere på det du kan bidra med, så meld deg på nyhetsbrevet mitt på meningsfulljobb.no, for der kommer det snart noe nytt som jeg holder på å jobbe med nå, som er veldig spennende, og som jeg gleder meg til å dele med deg som leser nyhetsbrevet, og det er lagd særlig for deg som ønsker å se flere muligheter i arbeidslivet. Så gå til meningsfulljobb.no og meld deg på nyhetsbrevet. Alright, så hva er det andre du kan gjøre her? Det er å rett og slett bare oppsøke miljøer og mennesker. Og det er også en form for sånn perspektivskift. Så det handler om å bli nysgjerrig på både personer og på miljøer, og tenke litt sånn, hvilke personer der ute har en jobb, eller de holder på med noe som jeg synes er spennende, interessant. Det der vekker et eller annet i meg. Og flere jeg har jobbet med, som jeg har hatt i samtaler de siste årene, de har gått ifra å kjenne på at de trenger en endring, de trenger noe annet, men de vet ikke helt hvor de kan få den jobben de har lyst på, eller gå i den retningen de har lyst til, og finne de nye mulighetene, og hvordan de skal gjøre det. Men det har de gjort gjennom å gjøre det jeg skal fortelle deg nå. Og det handler om å begynne å oppsøke interessante personer. Og da mener jeg ikke sånn stalker på gata og oppsøke, men litt mer sånn digitalt på andre måter. Og her kan LinkedIn være et godt tips for deg. Og rett og slett bare litt sånn, begynn å se litt på hva er det de jobber med. Kanskje noen av de har vært i podcaster. Hør de podcastene, kanskje de har skrevet noen artikler eller hva det måtte være, men de trenger ikke ha gjort det heller. Men begynn å legge merke til den veien de har gått for å havne der de er i dag. Hvordan havna de der de er i dag? Hvilken bakgrunn er det de har? Gikk den veien dit, var den rett? Eller prøvde de seg litt fram gjennom ulike jobber underveis? Det er litt sånn at andres karriereveier, det kan være en veldig god inspirasjon for oss for å gi oss noen ideer og litt sånn nye tanker om hvilke muligheter vi også faktisk kan ha. Og hvis du kjenner at det her er et sted eller en person som du er nysgjerrig på, som du nå sitter og ser på inne på LinkedIn eller et eller annet sted, the next step, ta kontakt. Send en melding. Spør om dere kan ta en prat, eller om du kan stille noen spørsmål. Litt sånn, hvordan begynte de å jobbe der?
Hva er det de liker med jobben? Og hva er det som har vært viktig for å komme dit de er nå? Og det kan høres litt sånn, wow, det er alt for mye for meg. Det er ubehagelig. Ja, det er ubehagelig, men i dag så begynner det her å bli også ganske vanskelig, ikke vanskelig, det er jo vanskelig for mange, men det begynner å bli ganske vanlig. Men det som er hele greia er at jeg har sett gjennom de som har jobbet med meg, at når de tør å ta det første steget der, så blir det veldig mye mindre skummelt enn det de hadde sett for seg at det skulle være. Og de har også funnet veien videre gjennom å oppsøke disse personene de synes er interessante, gjennom å få litt innpass i et miljø de ikke nødvendigvis var en del av fra før. At de personene her, de blir litt sånne portåpnere inn i noe nytt, og det har skapt masse inspirasjon og motivasjon for de som har gjort det. Og flere av de har lykkes med det. Så poenget her er jo ikke at du skal kopiere veien deres. Poenget er at du kan begynne å oppdage at det finnes mange flere muligheter der ute enn det du kanskje trodde. Og så er det tredje. Og det handler om å skape flere tilfeldigheter. Og det kan høres litt sånn rart ut, men det her bygger på en karriereteori av en som heter John Crumbolts, og han mente at mange av de viktigste mulighetene våre, de skjer gjennom ting som vi ikke kunne egentlig planlegge for i det hele tatt, nemlig gjennom tilfeldigheter. Det at vi møter noen, vi havner i en samtale, eller vi blir invitert til noe, eller vi bare prøver et eller annet nytt, og så gjennom en tilfeldighet så skjedde det ting. Gjennom en tilfeldighet så fikk du den jobben. Så kom du over en ny mulighet som du ikke visste fra før. Poenget er at du kan øke den sjansen for at de tilfeldighetene skjer, ifølge den teorien. Og det her handler ikke om det å ha en kjempegod plan, som vi kanskje tror ofte, men det handler kanskje bare det å komme oss litt ut, møte mennesker, delta på ting du er nysgjerrig i, si ja til ting, som du kanskje kjenner litt sånn, nei, jeg vet ikke om jeg vil. Men du vet aldri hvilken samtale, eller hvilket møte, eller hvilken person som kan åpne en ny mulighet for deg. Så her er en liten utfordring til deg. Litt sånn ut av komfortsonen. Hva kan jeg gjøre den neste uka som øker sjansen for at det skjer noe som jeg ikke hadde planlagt? Så hvis du skal ta med deg en ting fra denne episoden her, så er det her. Jo tydeligere du blir på hva du kan bidra med, og jo mer nysgjerrig du er på personer og på miljøer der ute som du synes er interessante og spennende, jo lettere blir det også å oppdage nye muligheter. Og så er det dette her da med planned happenstance, disse planlagte tilfeldighetene. At du er den som da skaper de. Du sitter ikke og venter på at drømmejobben skal dukke opp på Finn eller arbeidsplassen.no eller hvor det måtte være. Du er aktivt der ute, og du møter mennesker, og du oppsøker miljøer, og du får ting til å skje. Hvis du kjenner noen som du tenker trenger å høre den episoden her, så del gjerne den episoden her med de. Det blir jeg veldig glad for. Tusen takk for at du har lyttet til den episoden her i Jobb med mening. Vi ses i neste episode.